Jeg er god til å gjemme seg, de der dikkene, det skal være to der borte. De lever I par, de minste antilopene. Mulig bytte for store ørner. Så de har ikke så store territorier disse her, men de kjenner territoriet sitt veldig godt. Og vet hvor de skal løpe for å få gjemme seg. Kommer det noe annet bak der? Jeg vet ikke hva.